Hei! Hei! Hjertelig velkommen til vår videoblogg. Dette Joachim. Og som jeg prøvde å si I sted, dette Andreas. Ja. Hva har vi gjort på Danvik? Vi har vært på Toy Story 3. Vi har sett Toy Story 3. Det en helt fantastisk film. Den får selvfølgelig tennekast. Tennekast 7. 6. 7. 6. 10. Ja. Topp karakter I hvert fall. Topp karakter. Det fantastisk film. Den må ses. Og utenom det, vi har spilt fotball. Vi har spilt fotball. Du har svømt. Jeg har svømt. Stemmer ikke du? Vi har vært fire ganger på Elkjøp og testet massasjestol. Massasjestol! Det er dikt. Massasjestol. Og så har vi spilt masse billiard. Billiard, se der, der Bård. Der. Og der jo de andre vennene våre. Vi kan introdusere dem for deg. Ja, det nå med en gang. Kom, følg med. Dette! Ingeborg! Også kjent som Ingebjørg. Datter av Bjørn. Ingeborg, altså. Ingeborg. Myra! Dette Myra. Myra, ikke sant? Myra, får du ved en stund? Ikke får du ved en stund, ikke så lenge. Dette Myra! Dette David Bjørland! Det David. Dette her Svein Inge. En god venn av meg. Han veldig høy. Han høyere enn meg. Men det gjør ikke så mye. Og så! Jarle Kjørum! Han kjenner Kristin. Og så tilbake. Her sitter jeg og undercover. Hallo! Vi undercover. Det Ruben! Vi undercover. Det Ruben. Det Ruben alle sammen. Og så, mine gode venner. Hva sier vi? Med dette avslutter vi første videoblogg fra året på Danvik!